Eidsvoll har ikke bare gitt plass for store idrettslige arrangementer i 70- og 80-årene. Også andre kulturbegivenheter har fått sin plass, ikke minst de store stevnene for musikkorps. Stevnene er avviklet i Sørbygda i regi av de lokale korps, og de har vært lagt til Råholt ungdomsskole Eidsvoll stadion. To ganger har det vært stevner med deltakelse fra store deler av landet, opp til 2-3 tusen musikanter. Stevnene har betydd mye arbeid og innsats fra de lokale korpsene som arrangører, men stormønstringene har gitt resultater både økonomisk og miljømessig. De store samlingene av musikanter setter alltid sitt preg på hele bygdemiljøet, i det gjestekorpsene også besøker tettsteder og institusjoner i bygda. Det er et imponerende syn når 2-3 tusen musikanter kommer marsjerende og stiller opp inne på Eidsvoll stadion en sommersøndag. Og kanskje avspilles 2-3 fellesnumre som kan høres i kilometers avstand.